Velkommen til langfredag. Det er det som preger langfredag. Det er en lang dag. Det er så mye som skjer på den dagen. Og når vi leser i Bibelen, så forstår vi at hos evangelistene, Matteus, Markus, Lukas spesielt, og hos Johannes, så er det siste timene av Jesu liv før han utånder på korset. Det som er sterkeste i fortellingen. Det som alt bygger opp imot. Og når vi har hatt fastetid, og vi er kommet til langfredag. Og så kan vi jo være enige med våre engelske venner som sier Good Friday. Den gode fredagen. For den har så mange sider av seg, som gjør at vi også kan si takk for langfredag. Og det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg lese den lange teksten. Jeg skal stoppe etter et par-tre avsnitt og knytte noen tanker til det. Og så kan jo du ta fram Bibelen din, og så kan du lese teksten sammen med meg. Og kanskje du vil gjenta det, for det er mange ting som dukker opp når du leser den, som en antagelig ikke har sett før. Og det som jeg satte opp som langfredagstekst er fra Lukas kapittel 22 og ifra vers 39. Og la oss nå be sammen før lesningen. Himmelske Far i Jesu navn, takk for ordet ditt. Takk for at det er et hellig ord. Det er ditt ord. Og vi ber om nåde til og hjelp til å forstå det og gripe fatt i det. Og selv om historien er kjent, så er ordet en dybde i seg, en rikdom i seg, som vi trenger hjelp til å se inn i. Takk, Herre Jesus Kristus, for at du er ordet. Hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Så gikk han ut og tok veien mot Oljeberget som han pleide, og disiplene fulgte ham. Da han var kommet fram til stedet, sa han til dem, «Be om at dere ikke må komme i fristelse.» Han slet seg fra dem så langt som et steinkast, falt på kne og ba, «Far, om du vil.» Så ta dette begeret fra meg, men la ikke min vilje skje, men din. Da viste en engel fra himmelen seg for ham og styrket ham. Han kom i dødsangst og ba enda mer inntrengende, så svetten falt som bloddråper ned på jorden. Da han reiste seg fra bønnen og kom tilbake til disiplene, fant han dem sovende, overveldet av sorg. «Hvordan kan dere sove?» spurte han. Reis dere og be om at dere ikke må komme i fristelse. Mens han ennå talte, kom det en stor flokk, og foran dem gikk han som het Judas, en av de tolv. Han kom bort til Jesus for å kysse ham, men Jesus sa til ham, «Judas, forråder du menneskesønnen med et kyss?» De som var med Jesus skjønte hva som ville skje og spurte, «Herre, skal vi gripe til sverd?» Og en av dem hogg etter øverste prestens tjener og kuttet av ham det høyre øret. Men Jesus sa, «La det være med det», og han rørte ved tjenens øre og helbredet ham. Så sa Jesus til overpresten og offiserene ved tempelvakten og de eldste, de som var kommet for å gripe ham, «Dere har rykket ut med sverd og stokker, som om jeg var en røver.» Dag etter dag var jeg sammen med dere på tempelplassen uten at dere la hånd på meg. Men dette er deres time. Nå er det mørket som har makten. De grep ham og førte ham til øverste prestens hus. Peter fulgte etter langt bak. Midt inne på gårdsplassen var det tent et bål, og Peter slo seg ned blant dem som satt omkring det. En tjenestejente fikk se ham der han satt i lysgjæret. Hun stirret på ham og sa, «Denne mann var også sammen med ham.» Men Peter nektet og sa, «Kvinne, jeg kjenner ham ikke.»
Ditt etter var det en annen som la merke til ham og sa, «Du er også en av dem.» «Nei, det er jeg ikke», svarte Peter. Men en times tid senere var det enda en som slo fast, «Jo, visst var denne mannen også med ham, han er jo Galileer.» Men Peter svarte, «Menneske, jeg skjønner ikke hva du snakker om.» I det samme før han hadde talt ut, gol han. Og Herren snudde seg og så på Peter. Da husket Peter det Herren hadde sagt til ham, «Før han galer i natt skal du fornekte meg 3 ganger.» Og han gikk ut og gråt bittert. Forræderi, svikt, sveken. Jesus, mannen ifra Nazaret. Han som hadde gjort så mye godt. Han som det ble sagt om, han gjorde alle ting vel. Disiplene hadde jo sett det. De måtte ha skjønt det. De måtte ha ant at det som nå skjedde var galmannsverk. Og så skjer det ufattelige. At hans aller nærmeste svikter. Og en blir en forræder. Judas. Kunne det være noe av det tyngste i de timene som skjedde ved nattestider i Getsemane? Å møte hat ifra det hatefulle var ikke uventet. Men det å bli sveken av de som stod han aller nærmest, det måtte smerte ekstra i møte med det han skulle gå inn i. Jesus fikk ikke støtte på veien. Hosianna-ropet var borte. Støtten rundt Jesus, den forsvant. Det var troløst folk av hans egne. Så kan jeg kjenne meg litt igjen. Jeg skulle vel ha stått med deg, Jesus. Eller hadde jeg gjort det? Nå har det virkelig røynet på i livet mitt. Jeg må tenke tanken. Hen ville jeg ha vært i Getsemane? Hen ville jeg ha stått? Mennene som holdt vakt over Jesus hånte ham og slo ham. De dekket til ansiktet hans og sa, «Nå kan du være profet. Hvem var det som slo deg?» Også på mange andre måter spottet de ham. Da det ble dag kom folkets eldsteråd sammen, både overprester og skriftlærde var der. Jesus ble ført fram for rådet, og de sa, «Er du Messias, så si oss det.» Men han svarte, «Hvis jeg sier det til dere, vil dere ikke tro meg. Og hvis jeg spør, vil dere ikke svare. Men fra nå av skal menneskesønnen sitte ved den mektige Guds høyre hånd.» Da spurte de alle, «Du er altså Guds sønn.» Han svarte, «Dere sier selv at jeg er det.» Da sa de, «Hva skal vi nå med vittneutsagn? Vi har jo selv hørt det av hans egen munn.» Hele forsamlingen brøt nå opp og førte ham til Pilatus. Der begynte de å anklage ham. De sa, «Vi har funnet at denne mannen fører folket vårt på avveier. Han vil hindre at vi betaler skatt til keiseren. Han gir seg ut for å være Messias, altså konge.» Pilatus spurte ham, «Er du jødenes konge?» «Du sier det», svarte Jesus. Da sa Pilatus til overpresten og folkemengden, «Jeg finner ingen skyld hos denne mannen.» Men de sto på sitt og sa, «Han hisser opp folk i hele Judea med sin lære. Han begynte i Galilea og er kommet helt hit.» Da Pilatus hørte det, spurte han om mannen var Galileer. Og da han fikk vite at han hørte inn under domsmakten til Herodes, sendte han Jesus over til ham, for også Herodes var i Jerusalem i de dagene. Herodes ble svært glad da han fikk se Jesus, for han hadde hørt om ham og lenge ønsket å treffe ham.
og nå håpet han å få se Jesus gjøre et tegn. Han stilte ham mange spørsmål, men Jesus svarte ikke et ord. Overprestene og de skriftlærde sto der også og kom med sterke anklager mot ham. Herodes viste ham forakt og hånte ham sammen med soldatene sine. Han la en praktfull kappe om ham og sendte ham tilbake til Pilatus. Den dagen ble Herodes og Pilatus venner. Tidligere hadde de ligget i fiendskap med hverandre. Pilatus kalte sammen overprestene, rådsmedlemmene og folket og sa til dem, «Dere har ført denne mannen fram for meg og sagt at han villeder folket. Nå har jeg forhørt ham i deres nærvær og kan ikke se at mannen er skyldig i noe av det dere anklager ham for. Det kan heller ikke Herodes, for han har sendt ham tilbake til oss. Altså har han ikke gjort noe som fortjener dødsstraff. Jeg vil derfor la ham bli pisket og så løslate ham. Men til høytiden måtte han gi dem en fange fri. Da ropte de alle som en, bort med ham. Gi oss Barabbas fri. Barabbas var en mann som hadde blitt fengslet for opptøyer i byen og for mord. Pilatus talte da igjen til dem, for han ville gjerne gi Jesus fri. Men de ropte tilbake, «Korsfest! Korsfest ham!» For tredje gang sa han til dem, «Hva ondt har han da gjort? Jeg har ikke funnet ham skyldig i noe som kan straffes med døden. Jeg vil derfor la ham bli pisket og så løslate ham.» Men de presset på og forlangte med høye skrik at han skulle korsfestes. Og skriket deres fikk overtaket. Da felte Pilatus dommen. Det skulle bli som de krevde. Han løslot den de ba om, han som var fengslet for opptøyer og mord. Men Jesus overga han, så de fikk sin vilje. Fange. Jesus tatt til fange. Han, den frieste av det alle, han ble bunden. Han som hadde rørt ved den spedalske, fikk nå sine hender bundet. Han som hadde rørt ved den lamme, ved den blinde, ved den fortvilte, ved den nedbøgde, ved den utstøtte, hans hender ble bundet fast. Jesus, fange. Han som styrer himmel og jord, han ble tatt til fange. Det er ganske ufattelig. Jesus tatt til fange, som en forbryter. Og valget mellom Barabbas og Jesus var ikke vanskelig for folket. Gi oss Barabbas fri. Sett Jesus fast. Det er nesten sånn jeg ikke kan tro at jeg kan. Men Jesus lot seg binde. Han svarte ikke et ord. Og profeten Jesajas ord, kapittel 53, lik et lam som blir ført bort for å slaktes. Slik ble Jesus ført fram. Han opplot ikke sin munn, han sa ikke et ord. Sånn var Jesus. Ufattelig. Hvem ville jeg ha ropt? Hvem ville jeg ha stått? Så førte de ham bort. På veien grep de tak i en mann som kom inn fra landet, Simon fra Kyrene. De la korset på ham for at han skulle bære det etter Jesus. En stor folkemengde fulgte med, blant dem mange kvinner som jamret og gråt over ham. Men Jesus snudde seg mot dem og sa, «Jerusalems døtre, gråt ikke over meg, men gråt over dere selv og barna deres. For det kommer dager da folk skal si, lykkelige er de barnløse, de morsliv som ikke fødte.
og de bryst som ikke ga die. Da skal de si til fjellene, fall over oss, og til haugene, skjul oss. For gjør de slik med det grønne treet, hvordan skal det da gå med det tørre? Også to andre forbrytere ble ført bort for å bli henrettet sammen med ham. Og da de kom til det stedet som heter Hodeskallen, korsfestet de både ham og forbryterne der, den ene på høyre side av ham og den andre på venstre. Men Jesus sa, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Så kastet de lodd om klærne hans og delte dem mellom seg. Folket sto og så på, men rådsherrene hånte ham. Andre har han frelst, sa de. La han å frelse seg selv, dersom han er Guds Messias, den utvalgte. Også soldatene hånte ham. De kom og rakte vineddik opp til ham og sa, er du jødenes konge, så frels deg selv. For det var satt en innskrift over ham, dette er jødenes konge. En av forbryterne som hang der spottet ham også og sa, er ikke du Messias, frels deg selv og oss. Men den andre i rette satte ham og sa, frykter du ikke Gud, enda du har samme dom over deg? For oss er dommen rettferdig. Vi får bare igjen for det vi har gjort. Men han har ikke gjort noe galt. Så sa han, Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike. Jesus svarte, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg i paradis. Det var allerede omkring den sjette time. Da falt det et mørke over hele landet, helt til den niende time. For solen ble formørket, forhenget i tempelet revnet etter midten. Og Jesus ropte med høy røst, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Da han hadde sagt det, utåndet han. Jesus forrådt, Jesus tatt til fange, Jesus drept på et kors. Korset i bakgrunnen her er det viktigste symbolet som jeg har. Det er Jesu kors det taler om. Ikke mitt kors, men hans kors. Det han hang på. Og Jesus gjorde det for oss.